l'Odyssée! Elle est claire pour la classe 5 et l'épreuve tombe et bon Dieu! Moi, c'est dehors, non? Oui. Et comment vont les passes? Seconds is gonna be out of the I'm on your clock for that. Yo! Hey, go on, you! Hey, come to the door. No, I don't. We come to Ion. I throw Rane and Wim and everyone leave room. Ship a swag in, man. Okay, I'm gonna sell it for mean swag. Yeah. Well, it's not us. We ska rise till helvete. Don't confuse, we ska sleep. Okay, don't let. No, come on. Well, I think 50% wins the score, you know. Yay! Okay, the hair reisen beer nog. Man nog. Okay, we beer nog. Wie vindt stille klok? We beer nog met. Fallen er. Oh! Oh, en gosse. We moeten wel eens bij zich op gaan. Daar lag we fallen! Okay. Tat voor wannen. Ja, folkens, hvis dere liker en nye ideen til en fall, bare vi trenger ikke sånn kjempehøy mur. Hvis dere liker den nye fallen våre, så like videoen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt like videoen, og jeg aldri har fått likes. Hei! Hei, det en homse her. Det er homsen våre. Åh, det er en fyr som tar til en te ned. Det er fyren vår, ass. Dritt fyr! Han spreker... Vær litt. Sånn. La oss se flytter du. Sånn. Ok, det er oss mot to røde. Ok. Ja. Og homsen vår, ass. Nei, vi har ikke noe... Har du is? Ja, fy faen, jeg har ikke is. Faen. Vi kan ha sånn. Ok, folkens. Snakkes når noen kommer. Fyren våre har angrepet oss! Å, det er faen heia, Patrick! Jeg skal hjelpe deg. De kan sikkert... De der andre jævlene kan sikkert bare komme og ta oss nå. Jeg tror de er... Å, skilt! Au, din dritt! Vet du, jeg skal sprenge opp bakken her. Det gjør din jævel. Hei. Det var han. Hva var vitsen med det? Biatch! Nobody's trying to hear you! Snakkes med denne jævelen har gitt seg. Nei! Nei! Åh, denne jævelen har kommet, og så måtte Patrick på do og ble drept. Yay. Fantastisk hunde. Hvor ble han og andre dritt med sånn? Han er bak deg! Brenn han! Og den fyr under deg, dere! Han skal sprang dere opp. Åh, feil! Og han forlater, og han døde. Ok. Boom! Somebody you may think... Nei! Hva? Bommet du? De er på øyen vår, så jeg bommet! Kjem på øyen! Fort deg! De kommer mot oss! Hvordan? Han
skjøt, han slo meg gjennom dørten. Come on, det er jo bare hackere her. Han slo meg gjennom dørten. Jeg lukket igjen fra, jeg lukket igjen der han slo. Og så slår han meg gjennom. Med et form av gullsverd. Det gir jo kjempe mye knockback. Mhm. Jeg tror jeg bare sprenger opp det der. Nei! Og selvfølgelig kanskje jeg placer den til. Han kommer opp for deg. Nei! Og så feiler jeg! Han slår ut. Den. Bak deg! Nei! Nei! Han kommer egentlig så jævlig fort. Og så slår han meg gjennom døden. Ja, folkens. Åh, prøvde å skyte meg. Hissipump. Prøvde å skyte meg, eller? Jeg har ikke gjort noe mot deg, din dritt. Åh, shit. Han kommer over oss! Åh, jeg traff han, men han falt ikke av. Mhm, se. Vent. Ok. Plasser de da! Vi må plassere dem før de er nært, siden da vet vi det. Jeg vil bombe den på en måte. Hva er det der? Jeg vil stå oppe ned og ta den. Nei, Patrick. Du vet hvordan det ender. Du bare, Patrick, du vet hvordan det er nå, jeg vet hvordan det er nå. Yeah. Ah, jeg hoppet nesten ned i hølet ditt. Bitch! No trying to hear you! Jo, jeg har lyst til å høre, kanskje jeg gjør. Det er det. Så det er jeg hater. Se her, Tintin bare står. Du bør kanskje bevege deg litt, kan du nå. Han har kommet. Se på! Åh! Jeg traff akkurat før jeg landet. Åh, wow. Han slår meg gjennom! Snake! Gjem deg! Har du kommet deg unna? Jeg har kommet meg. Jeg prøver. Nei, Gud! Jeg går ikke. Jeg er inne i dette rommet. Det vil ikke være forbi. Hvor er du? Jeg er ikke klar. Jeg kommer ikke til å finne deg. Ikke finne? Det føles ut som krigen. Jeg traff den også, liksom. Hvordan? Hvor er egentlig du? Bare til å putte den med meg. Du og meg. Jeg prøver! Hva? Hei. Så hvis jeg går med litt her, så ser du verden. Hvor er de? Over på deg. Åh, han er en fyr som graver seg ned. Tror jeg. Kom opp i vekk. Han graver! Pell deg ut, du må få til deg ut. Men jeg får ikke endre på. Åja, nå prøver han å grave noe annet. Hva? Sparer han opp til et eller annet? Jeg tror de skal sprenge opp bakken. Vent litt. Åh, her er det en fyr som holder på med noe. Han graver! Oi, shit. De her inne der jeg var! Jeg har dårlig minne fra det drittstedet. Hvor mye tid er det igjen? Wow. Er du klar?
Twitching the noscope! Twitching the noscope! Did you mess up? Did you die? Ja, maar ik kostte dan voor mijzelf. Dat besloot ik niet. Ik leer moest er. Ik kostte het ook voor mijzelf. Ik was ook 30 nieuws, ik kostte het ook voor mijzelf. Ik heb wel leer begrepen. Oh, ze zien nog heel erg. Oh, want dit gaat hier ondertussen lang. Ik ga net naar de uien, Nick. Kom er nu aan. No. Jij dat van mij! Oh, als je er voor mij gozer. Zetten ze je na! Loop! Oké, let's go! Voet ik op. Oh, slaan in, hè. Oh, vivant. Kom voor, dan teleporteert zich boeg daar. Kom een klot aan treffen, ook wat komt daar. Oh, kom op, pak hem op. Is dat een klaar? Kom op, op. Placeer blok klaar. Ah, kom maar, kom een klot aan de sloor, denk. Van dat kunstwaard. Een verleden trek. Kom voor. Het guls was zo meer knockback. Ik zwel ook, hoeveel broeken alle andere broeken guls was winnaar. Oké. Ha, anders wat doe. Yes. Een levoeget kill. Klopt. Ik word aan het proberen, kom zich op, man. Han kan komen zich op eigen haar. Kom, klopt. Hoeveel? Ik kan onze proberen schieten aan allemaal aan boemen. Oké, okay. Dit blir väl en ny jamme säga episode. Ach, jag hoppas den jävlar. Jag hoppas att de var så för att de spammar ju. Är han uppe? Nej. Han beskyttar sig för de röda som provar att dräppa honom. Ulvarspel tar skill. Okej, okay, bara si när han är uppe sen då ska spränga upp flyet. Okej, okay, han är sån här lite under halvparten. Oh, ja. Och här är den fyra. Nej. Jag tappade bacon, man. Ja, folkens, har vi fallen våras till den sista runden. Yeah. Okej, folkens, nu är vi tillbaka. Det är oss mot en. Och Pedobjörn kan vi sikta att ta Max till oss PvP, för det är en Max suger. Du vet, jag har faktiskt lyst att crafta mig ett diamondsvärd, och så vet jag att jag har ett diamondsvärd. Jag och jag. Ja, men tänk så jag faktiskt hade gått upp där och skulle till och med mig tre och sånt för att laga ett diamondsvärd. Och så när jag kommer ned här och finner ut att jag kunde ha död. Död. För absolut ingenting. Come on, Pedobjörn. Blir du bara färdig med att dräpa en dräkten? No. Vi må öva oss på komp med han. Ja. Okej, ska vi väl lägga hela väggen? Vad du låter som? Ja, det är snart. Vänta nu lite. Ja, Pedobjörn har funnit oss. Nope. Ska det komma? Ett ägg. Jag hatar livet mitt! Halsig nog! Okej, okay, folkens, visst dere likte det killen jeg gjorde? Oh, ja, jeg går. Let's go! Nei! Wow, jeg døde jeg også. Reisen til passen sitt sted fortsetter! I neste episode av Skywars!